hunden din sikkert og alt annet. Så når jeg flyr da, så ser jeg på en måte hele tiden hvor jeg flyr den. Klarer du å finne igjen den bildet her da? Ja, jeg gjør det. Du ser jo på en måte, det er som å kjøre bil da, så ser du jo veien. Ja. Nå ser du deg selv, ikke sant? Ja, nå ser du selv. Ja. Så er det hunden. Du må ikke, det er ikke hodet som beveger, det er her, kameraen. Det er hånda mi som beveger. Hva er hodet, ja? Hei, hei! Men det må være litt vanskelig å følge det. Ja, veldig.